I andre sekvenser har vi sett på energikilder som vindenergi og vannenergi. Dette er kilder hvor man produserer energi ut ifra naturlige forekomster av vind og vann. Vi bruker hele tiden elektrisitet. Derfor må vi produsere elektrisitet hele tiden. Produserer vi mer enn det som blir brukt, må vi ha en måte å lagre denne energien, slik at den ikke går tapt. I vannreservoarer kan man lagre energien ved å begrense produksjonen eller pumpe opp vann tilbake i reservoarene. Men vind kan man ikke lagre for så å slippe ut når man trenger energien. Her må vi altså finne på noe annet. Vi ønsker å lagre energien på en måte så det er enkelt å gjøre den om til nyttbar energi. Samtidig som vi ikke vil tape noe særlig av energien. Batterier er en form for energilagring som er vanlig i det daglige liv, men det er ikke velegnet til å lagre større mengder. Man kan bruke energien man trekker ut fra vinden til å pumpe vann opp i reservoarene og lagre det som potensiell energi i vannet. Man kan også bruke energien til å produsere energirike gasser, som hydrogen. Det finnes også flere former for energilagring. Det er viktig å legge merke til at batterier eller hydrogen ikke er en energikilde, men kun et lager for energi, ofte kalt energibærer. Bruk av for eksempel hydrogen kan derfor ikke erstatte energikilder, men kun lagre energien produsert fra disse kildene. Når man skal vurdere utslippene fra hydrogenbiler eller andre apparater som går på lagret energi, må man betrakte de utslippene som ble gjort i forbindelse med produksjonen av hydrogengassen eller andre typer lagret energi. Produserer vi hydrogengassen fra fossile brennstoffer som olje, vil det føre til utslipp. Men produserer vi hydrogengass fra fornybare energikilder som vindkraft, har vi ingen utslipp.